Volden gjorde mandagen til den mest blodige dagen på Gaza-stripa på flere år. Blant de drepte det også flere barn og to pressefotografer. Tyrkia har kalt hjem sin ambassadør fra Israel. Det samme har Sør-Afrika. Situasjonen i Gaza på bristepunktet igjen. Hva kan norske politikere gjøre med konflikten mellom israelerne og palestinerne? Arbeiderpartiet i Tromsø og Trondheim boykotter nå varer fra okkuperte områder, mens Solberg-regjeringen vil heller øke samkvemmet med Israel. Velkommen til Politisk kvarter. Den israelske ambassadøren til Norge, Rafael Schutz, sa for litt siden under et møte med organisasjonen Med Israel for fred at forholdet mellom Norge og Israel bedre enn på lenge. And business and economy and at the end are translated also into better relations between the countries. And I am happy to say that this government understands it, the Norwegian government. Statssekretær Audun Halvorsen fra Høyre, på hvilke områder har regjeringen styrket Norges samarbeid med Israel? Vi ser et behov for å ha en balansert og konstruktiv tilnærming og et godt forhold til alle partene i denne konflikten. Og det inkluderer selvfølgelig også Israel. Forholdet til Israel og for så vidt også forholdet til palestinerne handler om mer enn bare konflikten dem imellom. Og det vi ser da er at Israel er en god samarbeidspartner på flere områder, politisk, økonomisk, kulturelt. Vi har ganske jevnstore økonomier som utfører hverandre godt. De er verdensledende på en del teknologi- og innovasjonsområder. Og vi ser at et godt og konstruktivt forhold til Israel også gir oss en bedre forståelse av, et bedre inngrep med, og en bedre mulighet til å påvirke forholdet mellom Israel og Palestina og den pågående konflikten. Så dette har vært en bevisst strategi fra denne regjeringens side å øke samkvemmet både økonomisk og kulturelt og politisk med den israelske regjeringen? Ja, det har det. Og det har vi lykkes med, og det oppfatter jeg at det bred støtte for også i Stortinget. Hva rent sånn konkret politisk mener du dere oppnår med dette i forhold til konflikten mellom palestinerne og israelerne? Norge er en part som har høy tillit og nyter stor troverdighet hos alle parter, og det jobber vi hardt for å opprettholde. Og det gir oss helt spesifikt i dagens situasjon, det gir oss en mulighet til å innføre, altså at israelerne har innført lettelser i stengningsregimet rundt Gaza. Det gir en mulighet for å komme inn med humanitær bistand. Det gjør at vi kan bidra gjennom dialog til å deeskalere situasjonen og volden som vi har sett i Gaza de siste ukene. Og det gir oss en mulighet til på sikt å påvirke den politiske dialogen og forhandlingene som vi jo ønsker at skal gjennomtas. Hvordan ville israelerne tatt det hvis Norge boykottet israelske varer fra okkuperte områder? Vi mener at det ikke ville være konstruktivt, og det vi ser er at det er nettopp vårt gode forhold til alle partene som også gjør det mulig for oss å ta opp de vanskelige sakene, inkludert folkerettsbrudd, hvor vi er veldig tydelige med israelerne for eksempel på bosettingspolitikken, men også de akutte og dagsaktuelle sakene som må håndteres for å avhjelpe den akutte humanitære krisen på Gaza, for eksempel. Så regjeringen er imot enhver form for boykott, men hvorfor mener dere at varer som er produsert på okkupert jord skal behandles som andre varer? Vi er først og fremst opptatt av tiltak som virker, som gir effekt på bakken. Og det vi ser er at denne handelen er marginal. Vi ser at norske forbrukere er i stand til å orientere seg. De spør leverandøren hvis de er i tvil, og vi ser at norske bedrifter er i stand til å orientere seg. Og dette er altså en politikk igjen som det bred støtte for i Stortinget. Vi hadde en debatt om dette senest i desember, hvor Arbeiderpartiets forslag om slik merking ble nedstemt. Kristin Røymo, du ordfører i Tromsø for Arbeiderpartiet, og både dere i Tromsø og i Trondheim AP har innført boykott av israelske varer fra okkuperte områder. Hvordan oppfatter du regjeringens linje her? Nei, jeg synes jo at det er veldig åpenbart at regjeringen dobbeltkommuniserer når de snakker om at som forbrukere så har vi anledning til å også antyde at folk er bevisst på å ikke kjøpe varer fra
okkupert område samtidig som de avviser å gjøre noe for oss, for å hjelpes til at det skal være enkelt å gjøre det. Tromsø har et eksplisitt vedtak om at vi ikke skal gjennom vår innkjøpspolitikk handle med varer eller brukvarer som produsert på okkupert land. Det en selvfølge for oss, men jeg synes det veldig skuffende at regjeringen ikke kan være med på den jobben. For det også en omfattende jobb. Vi hadde en situasjon for 2 uker siden der en leverandør etter at kontrakt var signert måtte bekrefte at på nytt igjen at de ikke kjøpt tjenester fra okkupert område. Fordi at det oppstod en mistanke om at de gjorde det. Og det klart at denne jobben gjøres hos oss av et begrenset antall mennesker i veldig komplekse saker. Har du eksempler på at slik boykott har ført til noe? Nei, altså, våre leverandører må gi eksplisitt melding om at de ikke har produkter som produsert på okkupert land. Og det helt uproblematisk. Vi, sånn teknisk, vi gjør det som en helt ordinær del av innkjøpsprosessen. Så har vi jo noen varer som kjøpt inn sentralt, og der vi har dedikerte folk som sitter og handler. Men vi har jo også en del varer som kjøpes lenger ut i organisasjonen, der det veldig vanskelig å orientere seg. Der det krever veldig mye, og der vi ville hatt veldig stor hjelp av et arbeid fra regjeringen, der vi hadde for eksempel en type listemerking og så videre, som gjorde det enkelt og mulig for vanlige folk å være veldig, veldig bevisst og handle etisk. Rymo, vi skal komme til selve merkeordningen litt senere. Nå skal vi først snakke om det dere har gjort, nemlig å boykotte varer fra okkuperte områder. Og Anniken Huitfeldt, leder av utenrikskomiteen på Stortinget, hva synes dere i Arbeiderpartiet sentralt om Tromsø og Trondheims boykott? Altså, ordet boykott er vel ikke hensiktsmessig i denne sammenheng, men det er jo klart at Norge har en handelsavtale. Det er det de gjør, de boykotter varer. Jo, men la meg nå få utdype. Norge har en handelsavtale med Israel, men det står veldig klart i den avtalen at disse handelsavtalene ikke inkluderer varer som produsert på okkupert land. Og slik jeg oppfatter det, så er det nettopp gjennomføring av denne handelsavtalen som har både Trondheim og Tromsø sitt anliggende. Vi har også et norsk oljefond. De trekker seg ut og har gjort det i flere år av varer som produsert på okkupert land, eller av selskaper som har virksomhet der. Så dette handler om å gjennomføre egentlig de handelsavtalene som Norge er en del av, og hvor regjeringen ser gjennom fingrene gjennom en uthuling av disse avtalene. Så EU har kommet mye lengre i å ønske en merkeordning, og hvorfor skal vi ha en merkeordning? Jo, for dette er en del selskaper. Vi skal komme til denne merkeordningen først. Støtter Arbeiderpartiet sentralt en boykott av varer fra okkuperte områder? Jeg synes ikke det er hensiktsmessig å bruke ordet boykott, men jeg er for at man lokalt skal kunne si nei til å kjøpe varer som produsert på okkuperte land. Men da vil vi ikke si det sentralt. Jo, men det er jo det som nettopp er den norske handelsavtalen og EFTAs handelsavtale og den politikken som vi har når det gjelder oljefondet, det er at vi ikke skal investere i selskaper som har virksomhet på okkupert land. Og jeg opplever det sånn at Tromsø og Trondheim egentlig har en politikk som gjennomfører det som er norsk sentralpolitikk, men som regjeringen ikke ønsker å ha et aktivt forhold til. Ok, vi går videre til det andre politiske tiltaket som handler om å merke varer fra okkuperte områder. Hva er det dere i Arbeiderpartiet har foreslått der, Huitfeldt? Det samme som EU. Og det er fordi at jeg får handel med Israel. Og mange ganger så har vi jo sett at selskaper som har vært plassert på okkupert territorium, de flytter over til Israel på grunn av at forbrukerne har blitt veldig mye mer aktive og tar aktive valg. Men det er vanskelig for forbrukerne. Og det her tar jo statssekretæren fra Høyre veldig feil. Det er vanskelig å ta stilling til hvert enkelt produkt, for det står på alle produktene at de er laget i Israel. Og det er jo derfor EU har kommet lengre med en merkeordning. Og jeg synes det er merkelig at Norge ikke går sammen med EU-landene når det gjelder en slik politikk, men, og ikke er effektive på det som er folkerettsstridig handel med varer som produsert på okkupert land. Halvorsen, Norge er altså det eneste land i Europa som ikke merker varer som produsert på okkupert grunn. Hvorfor står vi helt alene der?
Men som sagt, vi bruker vår tid og våre ressurser på tiltak som har effekt på bakken, og som kan gi bidrag til en politisk løsning. Og det er jo verdt å merke seg at det er jo ingen enhetlig linje i EU her, nettopp fordi dette er en frivillig ordning, og det EU har er jo en tolkningsuttalelse til en eksisterende merkevareordning. Det blir litt teknisk dette her. Men det er altså ingen enhetlig politikk blant alle EU-landene på dette. Og dette var oppe til diskusjon i Stortinget senest i desember, og det ble altså nedstemt. Det er ikke støtte i det norske Stortinget for en slik ordning. Ja, her viser jo regjeringen en usedvanlig høy grad av arroganse. I 2014 så sa utenriksminister Børge Brende at han raskt ville utrede om vi skulle ha en slik ordning i Norge. Så gikk det ett år, to år, tre år, og senest for et par måneder siden så sa utenriksministeren at denne ordningen fortsatt er under utredning, altså på fjerde året. Og nå kommer det et ganske så vikarierende argument opp, og det er at Arbeiderpartiet fremmet et slik forslag i høst, og det ble nedstemt. Altså, Halvorsen, det er svært mange ganger at regjeringen stemmer ned forslag som er under utredning. Vi har fått informasjon om at dette er en ordning som er under utredning, for dette er jo noe som du selv sier veldig mange EU-land gjør, og det er ulike oppfatninger blant veldig mange land på dette området. Så det å si at ja, dette er nedstemt, det viser en stor arroganse overfor Stortinget i dette spørsmålet, og det viser at regjeringen ikke er villige til å gjennomføre effektive tiltak. Handel, samarbeid med Israel, som du nå argumenterer for, det er bra. Men å være veldig målrettet mot varer som er produsert på okkupert land, det er ikke denne regjeringen. Halvorsen? Nei, det er ingen arroganse overhodet. Det viser at vi tar Stortinget på alvor. Fordi Stortinget voterte over dette senest i desember, og det ble altså nedstemt, og det var kun Arbeiderpartiet, SV og Rødt som ønsket. Halvorsen, dine diplomater ved den norske ambassaden i Tel Aviv har nylig kommet med hard kritikk av Israel. De skriver i sin rapport hjem til Norge at antallet ulovlige bosettere vokser raskt, at Israel ikke anerkjenner FNs torturkommisjon, mishandler fanger og fengsler mindreårige. Likevel øker Norge handel og samkvem med landet. Hvilke signal sender det til Israel? Det sender det signalet om at vi kritiserer de forholdene vi mener det er nødvendig å kritisere. På hvilken måte? Jo, altså, som sagt, vi har vært veldig tydelige, også i offentligheten, på at vi anser bosettingspolitikken som folkerettsbrudd, som ikke er gavnlige for en fremforhandlet tostatsløsning på lang sikt. Vi tar opp disse forholdene, for eksempel i FNs menneskerettighetsmekanismer, såkalt UPR, og så videre. Og nettopp fordi vi har dette forholdet, kan vi også ta opp de vanskelige sakene, og samtidig fortsette å ha en god dialog og påvirke de politiske prosessene. Huitfeldt, hva tenker du om dette? Jeg tenker at det er veldig viktig å være tydelig på folkerettsbrudd, og at det går utmerket godt an å kombinere en tydelig holdning med å ha en rolle i fredsprosessen som Norge har. Da Arbeiderpartiet styrte Utenriksdepartementet, så var vi tydelige på at oljefondet ikke skulle være involvert i selskaper som opererte på okkupert land. Jeg har nok noen ganger reagert litt på ordbruken til regjeringen, har plassert seg på en mindre balansert holdning enn veldig mange EU-land. Altså ubevepnede demonstranter blir skutt på flere hundre meters hold i ryggen, og det blir kalt en voldsspiral. Det tenker jeg er en lite balansert holdning, men at Norge ikke skal være en aktivist og på en måte provosere, det er jeg innforstått med. Men jeg mener at Norge som lite land må stille veldig klare krav til land som bryter folkeretten. Og men det du sier, Huitfeldt, er at økt samkvem er ok, samtidig som dere kan påpeke menneskerettighetsbrudd. Ja, så økt handel, det er bra. Og veldig mange av de selskapene som har operert på okkupert land, når de har vært utsatt for forbrukerboikott, så har de flyttet over til Israel. Og det er jo etter hensikten, for det er jo nettopp okkupasjonsøkonomien som vi vil til livs. Vi vil samarbeide med Israel, men være veldig tydelig på at vi er motstandere av blokaden mot Gaza og okkupasjonen. Da må jeg si takk til deg, Anniken Huitfeldt, og også til deg, Audun Halvorsen, og Kristin Røymo, ordfører i Tromsø. Mitt navn er Ole Reinhardt Omvik.